Her har jeg grunnloven, den viktigste loven i hele landet. Men det står ikke så mye i den i forhold til denne boken som jeg har her, Norges lover. Hva er det som gjør grunnloven så viktig? Det står de viktigste tingene om landet vårt. For eksempel at vi skal ha en konge, og at vi skal ha et storting og en regjering som skal styre landet. Og så står det at ingen andre land skal styre landet vårt. Men hva står der i loven som du har? Og disse lovene handler ikke om konge og storting. Det handler om hva som for eksempel er ulovlig. Hvis du stjeler noe, så kan du bli straffet. Og hvis du forurenser i naturen, kan du bli straffet. Da står faktisk at du ikke kan ha det norske flagget oppe om natta. Det vil jeg kalle småting i forhold til det som står i grunnloven. Og grunnloven ble altså skrevet for 200 år siden i år. Gratulerer med dagen, grunnlov. Ja, ja. Det er jo tjenlig for 17. mai bursdagene. Ja, ja. I 1905 ble det slutt på unionene med Sverige. 20. juni 1905 bestemte Stortinget at Norge skulle være et eget rike. Prins Karl av Danmark ble valgt til norsk konge. Karl tok navnet Håkon den 20. 25. november 1905 var det en stor dag for landet vårt. Da kom kong Håkon, dronning Maud og lille prins Olav til Kristiania. Byen som i dag heter Oslo. Dette var Norges nye kongefamilie. De kom med det danske kongskipet. Masse folk var møtt opp for å ønske dem velkommen til Norge.